Hei, og velkommen tilbake. Det 12. desember, og det betyr kapittel 12 av Snesøstre. Jeg pustet tungt noen ganger. Så tok jeg mot til meg og gikk rundt hjørnet. Butikken til den gamle mannen var den eneste i det trange smuget. Den ble nok ikke nedrent av folk akkurat. Utstillingsvinduet var dekket av lyse gardiner. Det var umulig å se hva som skjedde der inne. Men skiltet på døra var vist snudd. Åpent stod det. Jeg gikk helt frem og ble stående. Jeg måtte vel gå inn, kanskje? Jo, jeg måtte det. Men hva skulle jeg si? Jeg burde ha en slags plan. Kanskje jeg enkelt og greit skulle spørre om hva klokka var. Eller kanskje jeg skulle si jeg hadde gått meg vill og spørre han om veien. Eller kanskje jeg skulle late som jeg trengte å kjøpe noe av hva det nå enn var han solgte. Jo, det var nok så god plan. I det samme hørte jeg en lyd der, en slags rytme fra en maskin antagelig. En høy tikking, eller dunking. Nei, en blanding av tikking og dunking. Endelig våga jeg, la handa på dørklinken og trykket den ned. Lyden ble høyere. Det var det første jeg merket. Det andre jeg merket var en underlig lukt. Først klarte jeg ikke å forstå hva det var for noe, men den minnet meg om skolen, om skrivebøker og prøver og... Jo, nå visste jeg hva det var. Lukten av blekk. Det hang et forheng rett innenfor døra. Jeg skjøv det til side. Jeg kunne ikke se den gamle mannen noen sted, men det var sannelig noe vannet å se på. Veggene var dekket av bilder. Nei, ikke bilder, kort. Overalt var det kort. Av alle slag og i alle størrelser. Store bursdagskort, små dåpskort, enkle gratulasjonskort, jålete konfirmasjonskort og julekort selvfølgelig. De vakreste julekortene jeg hadde sett. Engler og reinsdyr, og julebukker og julegriser, og små lubne Jesusbarn, og store smilende julenisser, og julerose, og julestjerne, og selveste julenissens verksted. Noen av kortene var pyntet med gull, andre med sølv, og noen var helt dekket av glitter. Jeg stanset opp ved et. Det var digert kort, som et helt tegneark, og viste et snedekt landskap med en stor stjernehimmel over. Gjennom sneen suste en slede av gårde dratt av 2 store hvite hester. Menneskene i sleden satt godt innpakket i store skinnfeller. Sleden var på vei til en gammel gård hvor det lyste varmt fra alle vinduene. Der skulle jeg vært, tenkte jeg. Det skulle vært meg som satt under skinnfellene og skulle i juleselskap på den gamle gården. Jeg snudde meg mot et annet kort. Det viste innsida av en instrumentbutikk. På hyllene sto kornetter og saksofoner og trompeter, alle skinnende blank. Midt i butikken sto et digert juletre, også det pyntet med bittesmå instrumenter. Mellom hyllene og juletreet fløy masse små tjukke engler, og alle spilte på hvert sitt instrument. De så helt levende ut, som om de kunne fly rett imot meg, og det var nesten som jeg kunne høre musikk strømme fra kortet. Jeg gikk lenger inn i rommet. Midt på gulvet sto en diger maskin. Det var den som lagde den tikkende lyden. Hvert eneste sekund kom et nytt kort ut av et hold på siden. Det var et trykkpresse. Butikken var ikke en butikk, men et trykkeri. Men hvor var den gamle mannen egentlig? Jeg tok noen skritt til. Jeg hadde så lyst til å stoppe og se på hvert eneste kort på veggen, men det var jo ikke derfor jeg var her. Helt innerst oppdaget jeg et forheng. Det var ikke trukket helt for, og innenfor kunne jeg skimte mannen. Han satt ved et skrivebord og hadde noe i hendene. Noe av metall, noen slags bånd av jern, eller stenger kanskje. Jeg gikk nærmere, men nå bøyde han seg vekk. Jeg hørte han dra ut ei skuff og legge det han hadde holdt i ned i den. Så hørte jeg skrittene hans. De kom mot meg, og brått ble forhenget dratt til side. Jeg skvatt 3 skritt bakover, og mannen skvatt tydelig selv, for han gjorde liksom et lite hopp. «Jøss», sa han. «Ja», sa jeg. «Jøss, jeg mener hei». Mannen stirret på meg. Han så enda skumlere ut på nært hold. Buskete øyebryn og liksom sammenklemte sinte øyne. «Du skremte vann av meg, gutt», sa han. «Unnskyld», sa jeg. Han tok et skritt mot meg. Øynene åpnet seg litt mer. «Har du gått deg bort?» «Nei». Nå gjaldt det å si noe lurt, tenkte jeg. Han visste jo ikke hvem jeg var. For han var bare en helt tilfeldig unge som hadde dumpet innom trykkeriet hans. Jeg har aldri vært noe særlig god til å lyge. Augusta skrøner så tror på det selv, men det har aldri jeg fått til. Hver gang jeg lyger blir jeg liksom gjennomskuet med det samme, men jeg måtte jo prøve likevel. Eller jo, sa jeg.
Kanskje litt. Har du, eller har du ikke gått deg bort? Jeg har gått meg bort, men så tenkte jeg også å kjøpe noen julekort seg, og det har du jo mange av, så det var flaks. Han fortsatte å stirre på meg, nå så han mer forbauset ut enn sint. Du har gått deg bort og skal kjøpe julekort? Ja, sa jeg. Jeg burde virkelig øve meg på å lyge, det her gikk jo ikke noe bra i det hele tatt. Men nå smilte mannen plutselig, hele ansiktet liksom sprakk opp bak alt skjegg, og plutselig så han ikke det minste skummel ut lenger. Men jeg selger ikke julekortene her, sa han. Å, sa jeg. Hæ, men hva med... Jeg pekte på kortene som dekket veggen fra gulv til tak. Jeg trykker dem, sa mannen, og så selger jeg dem til butikkene. Men ikke ett og ett, og det vil vel ikke ha 100 likedan, kanskje? Nei, sa jeg, vil vel kanskje ikke akkurat det. Han la hodet litt på skakk og så på meg. Øynene glitret. Du kan få et, sa han. Velg deg hvilket du vil. Kan jeg? Da må skynde jeg nå før jeg ombestemmer meg. Å, sa jeg, takk! Jeg så meg rundt, og skulle velge ett blant så mange fine var nesten umulig. Jeg løftet handa mot den med sleden, tenkte at det skulle bli mitt. Jeg skulle henge det over senga og ligge og se på det når jeg sovna, liksom drømme meg inn i det. Men så oppdaget jeg kortet med musikkbutikken. Det var kanskje enda finere og morsommere. Det kunne jeg jo ha over pulten. Leksene kom sikkert til å fyke av gårde når jeg fikk det å se på. Og så var det kortet med julenissens verksted da. De nissene, de var morsomme. Jeg ble skikkelig glad av dem. Og så var det ett med en julekrybbe, og ett med et torg med juletre, og ett med 3 dansende reinsdyr. Mannen flirte plutselig. Er det flere du synes er litt fin? Å ja, sa jeg. Alle sammen. Ikke bare litt fin, forresten. Kjempefin. Ta 2 da. Eller 3. Jeg begynte å like han bedre og bedre. Mens du tenker deg om, vil du kanskje ha noe å drikke, sa mannen. Ja, kanskje det, sa jeg. Jeg mener, ja takk. En høffelig ung mann, sa mannen og smilte. Jeg prøver, sa jeg. Men du har glemt å presentere deg. Å, unnskyld. Jeg skyndte meg å strekke frem handa. Julian. Han tok den. Neven hans var kraftig. Handa mi forsvant nesten i den. Hyggelig å hilse på deg, Julian, sa han. Henrik heter jeg. Det var det 12. kapitlet av Snesøstra. Kom tilbake i morgen, så får du kapittel 13.